Takk skal du ha, president. La meg først få starte med å takke komiteen for en god og ryddig behandling av proposisjonen. Jeg kommer ikke til å gå gjennom alle sakene som er omtalt i proposisjonen, men kommentere noen av dem utgangspunktet i flertallets synspunkt, og jeg regner med at opposisjonen redegjør for sine forslag. President, Stortinget har tidligere vedtatt at rutetrafikken ved Fagernes lufthavn Leirin skal legges ned, og at lufthavnen skulle drives som en rent charterflyplass av Avinor frem til lokale eiere var klart til å overta lufthavnen, men ikke lenger enn til 1. januar 2019. Det var også en forutsetning i vedtaket at lokalt næringsliv skulle dekke deler av kostnadene i 2017 og 2018 uten at så har skjedd. Avinor og Samferdselsdepartementet har siden 2016 hatt dialog med lokale aktører om lokalt eierskap og drift, men så langt som har vi ikke lykkes i å komme frem til en løsning. Og siden det ikke er planlagt chartertrafikk i andre halvår 2018, er det da ikke grunnlag for fortsatt drift, og flertallet støtter derfor departementets vurdering å stenge flyplassen fra 1. juli 2018, det vil si et halvt år før det som utgangspunktet lå i vedtaket. Det utelukker ikke, president, at det kan jobbes videre med en lokal løsning for overtagelse av eierskap og drift av flyplassen. Tvert imot så vil det være svært velkomment. Men det vil ikke være hensiktsmessig å videreføre en driftsorganisasjon all den tid det ikke er planlagt aktivitet ved flyplassen. President, det har også kommet et løst forslag fra KrF. Høyre vil vurdere å støtte dette forslaget under visse forutsetninger, og under forutsetninger at vi har forstått det riktig. Det vil si at Fagernes lufthavn, Leirin, stenges fra 1. juli 2018, slik det er foreslått i proposisjonen, at det kun gjennomføres nødvendig vedlikehold for å opprettholde dagens status på flyplassen. Det skal ikke gjennomføres investeringer i flyplassen utover nødvendig vedlikehold, og at eventuelle pålegg for å imøtekomme luftfartstilsynets krav må dekkes av eventuelt nye eiere. Med disse forutsetningene er dette siste mulighet for nye aktører å finne en løsning for overtagelse av drift og eierskap til flyplassen, president. Så til prosjektet Riksvei 23 Dagslett-Linnes. Det er et svært etterlengtet og viktig prosjekt, både lokalt og regionalt. Derfor er det svært beklagelig at det ble avdekket en betydelig kostnadsøkning i prosjektet, i hovedsak på grunn av mer krevende grunnforhold enn det som var tidligere forutsatt. Samferdselsdepartementet anbefaler å se prosjektet i sammenheng med parsellen Riksvei 23 Linnes til krysset E18. Det vil gi en mer helhetlig utbygging med mulighet for en mer kostnadseffektiv gjennomføring. Flertallet slutter seg til denne vurderingen, president, men vil presisere at det er umåtelig viktig å ha en god framdrift i prosjektet, slik at hele strekningen kan realiseres så raskt som mulig, og sånn sett vil statsråden bidra til at planlegging og gjennomføring skjer så raskt som overhovedet praktisk mulig. President, i proposisjonen er det gjort flere justeringer som komiteen samlet står bak, blant annet. Det er oppdatert kostnadsramme for E6 Skarbergtunnelen. Det er justering av porteføljen til Nye Veier, der strekningen E6 Kolomoen-Ensby utvides videre til Øyer. Det er bruk av opsjonen med Hurtigruten og forlengelse av avtalen med et år. Og det er forenkling av innretninger på bredbåndstilskuddet som vil gi fylkeskommunene mer innflytelse og forutsigbarhet. I tillegg, president, redegjør departementet for oppfølging av tre oppmodningsvedtak. Blant annet blir gjort nødvendig vedtak for oppfølging av Stortingets vedtak om at nullutslippskjøretøy ikke skal betale mer enn 50% av takstene for konvensjonelle kjøretøy når det gjelder bompenger, ferje og parkering. Det betyr at det kan åpnes for betaling for nullutslippskjøretøy innenfor disse rammen i bomstasjoner dersom det er lokal tilslutning. På riks- og fylkesveiferge vil jeg legge til rette for maks 50% betaling for nullutslippskjøretøy. Det er også varslet en lovproposisjon til Stortinget vedrørende parkering som vil komme da i juni 2018. President, det foreligger gode støtteordninger for miljøvennlig båttransport gjennom det offentlige virkemiddelapparatet, noe som er redegjort for i proposisjonen. Flertallet er derfor av den oppfatning at fylkeskommunene som har ansvaret for båtdriften må gjøre egne vurderinger av hvordan de kan nyttiggjøre seg disse ordningene for å realisere en utslippsfri båttransport. Vår vurdering er at anmodningsvedtaket har fått en god oppfølging gjennom denne proposisjonen. Avslutningsvis, president, vil jeg vise at i forslaget til vedtak som er fremmet av en samlet komité har det dessverre sneket inn en skrivefeil.
Der det står E69 Skarbergtunnelen, skal det selvfølgelig være E6 Skarbergtunnelen, og det regner jeg med er kurant å få rettet opp, president.